Min nye roman I år heter Maurtuemordene, og sjette bok I krimserien med K2 Patricia. Det en litt annerledes bok enn tidligere, fordi denne boken så sier jeg litt mer enn Maurtue. Den inneholder litt flere ulike mennesker fra ulike miljøer I Oslo anno 1972. Det handler om jakten på en mystisk seriemorder, som etterlater seg bilder av en maur på åstedene, og som dreper unge kvinner cirka annenhver dag. Samtidig det også mer en psykologisk roman enn de tidligere. Vi begynner romanen med å gå direkte inn I hodet på en morder som står I ferd med å begå et mord. Og vi skal få jevnlig innblikk I hodet til morderen gjennom nesten hele romanen.